Hei, jeg heter Merete Rasmussen Ueland, og jeg er seksjonsleder på mikrobiologen her på Bærum sykehus. Nå står jeg inne på labben, og her et instrument som heter GeneXpert. Prøver som tas fra pasienter som skal analyseres på koronavirus, tas fra nese og fra hals. Og i dette instrumentet da, så hentes det ut arvemateriale fra viruset, og så påviser man om det finnes arvemateriale fra koronavirus eller ikke i prøven. Det går ganske raskt, det tar i underkant av en time å analysere, men dessverre så har dette hurtiginstrumentet ikke så stor kapasitet, så det er forbeholdt de prøvene som det haster aller, aller mest med. Nå skal jeg vise dere et annet instrument som vi har nettopp fått inn på laboratoriet her. Det skal også analysere koronavirusprøver. Den modulen som står helt innerst her, den fikk vi for bare noen dager siden. Og nå får vi stor øket kapasitet på disse analysene. Den modulen der, den kan analysere flere hundre prøver i døgnet, og vil være et godt bidrag til å få ut raske svar og på flest mulig pasienter. Det betyr at nå vil vi få mye raskere svar. Vi har jo en kjempeflott budtjeneste som vi samarbeider veldig godt med, både som går mellom her og de andre sykehusene. Og til nå så er det Drammen sykehus som har analysert alle koronaprøvene. Ved at vi skal begynne å analysere de her, så slipper vi den tiden det tar med transport, og vi vil få raskere svar til de som ligger inne her på sykehuset. Og dette instrumentet her er faktisk det første i Norge som kommer, så vi er de første som tar i bruk det for oss å analysere disse prøvene på. Er det noen som har endret seg her på labben den siste tiden? Ja, her på labben hos oss har det vært litt endringer, og spesielt her inne som er hjertet på mikrobiologen, hvor vi tar imot alle prøvene som kommer. Vi har vanligvis også et godt samarbeid mellom de forskjellige mikrobiologiske laboratoriene. Og i den situasjonen som har vært nå, så har vi prøvd å avhjelpe både OUS og Drammen med å analysere prøver for dem, slik at de kan bruke mest mulig av sine ressurser til å analysere koronaprøver.